Neste representant i denne interpellasjonen er representanten Helge Orten. Og vi vet alle nå at det er tre rundkjøringer i Ålgård. Orten, vær så god. Takk, president. Det har vi fått med oss. Det er veldig fint at denne debatten her går på noe mer enn antall rundkjøringer og for og imot rundkjøringer, for det er jo ikke det det handler om. Jeg er veldig glad for at representanten Steffensen tar opp problemstillingen, for det egentlig handler om er jo at kvaliteten og standarden på veinettet vårt, hvor viktig det er for både framkommelighet, for miljø og for sikkerhet. Veinettet vårt skal tjene mange formål. Noen veier er viktige transportårer mellom regionene våre, og skal sørge for at vi får transportert vare og personer raskt, effektivt og trygt. Det er typiske europaveier og viktige riksveistrekninger. Slike veier bør utformes som det de nettopp er. Viktige transportårer der veiene bygges for fart, i størst mulig grad utenfor tettbygde områder, og på en slik måte at trafikken ikke stopper unødig opp. Disse veiene, som statsråden for så vidt var inne på, fart i seg selv er jo ikke, for moros skyld. Det er rett og slett fordi at det skal være raskere å komme seg fra A til B. Det skal være raskere for den som pendler eller den som frakter varen sine, men skal jo være på en trygg måte. Så det å diskutere høyere fart synes de er et veldig godt bo- og arbeidsmarkedstiltak, blant annet. Løsningen på dette her, langs de viktige transportårene våre, er at vi bygger ut enten fullverdige firefeltsveier, eller ved at vi etablerer tilstrekkelige forbikjøringsfelt, og at vi bygger veiene våre med adskilte kjørefelt, så vi får et mye tryggere og mer trafikksikre veier. På de viktigste Europa- og riksveistrekningene bør vi størst mulig grad unngå tidsforsinkende kryssløsninger, enten det er rundkjøring eller andre typer løsninger. Likevel så finner vi det kanskje litt vanskelig å være helt kategorisk på dette, siden en del av veinettet vårt i dag går i og rundt tettbygde strøk. Grunnen til det kan være at riksveinettet tjener flere hensikter eller flere formål enn bare å være ren transportvei, men også ivaretar pendlertrafikken til og fra noen av de viktigste byene våre. Og slik sett er det viktig å etablere gode avkjøringsmuligheter som i minst mulig grad da sinker trafikken langs veien. President, i planleggingen av nye veier har det i alt for liten grad blitt lagt vekt på å legge nye traséene utenfor bebyggelsen. Derfor har utfordringen knyttet til kryssløsninger oppstått. Eksempelet som representanten Steffensen viser til, og som er behørig omtalt både fra presidentskapet og ellers, kan være et godt eller kanskje et dårlig eksempel i så måte. For fremtidig planlegging så må vi nok i større grad legge vekt på at legge disse veiene utenfor de etablerte traséene og sørge for å unngå for mange av de tettbygde områdene, og heller legge til rette for at det blir etablert gode avkjøringsmuligheter fra de nye traséene. Så president, jeg er litt i tvil om det er standard og normer, som for så vidt representanten Sund var inne på, som er den største utfordringen. Men heller at det blir gitt klare føringer, både fra oss i Stortinget og fra departementet, på hvordan dette skal løses gjennom fremtidig både trasévalg og planleggingsprosesser. President, representanten Steffensen har reist en problemstilling som må vektes betydelig sterkere i fremtidig planlegging av riksveinettet vårt, og jeg er veldig glad for at statsråden har bekreftet at han allerede er godt i gang med å gjennomføre det arbeidet, og departementet har tatt godt tak i det. Det er tryggende, president.